Hallo der. Mitt navn er Christer Skog. Jeg er fiolinmaker, og jeg driver verksted og butikk i Trondheim. Jeg har tenkt å vise i dag divertimento-fiolinen fra kinesiske Xielan. Vi har forhandlet Xielan-instrumentene i snart 15 år, og både vi og våre kunder er svært fornøyd med dem. De holder god og jevn kvalitet. Klangen er god i forhold til prisen, og det er ypperlige nybegynnerinstrumenter. Divertimento-fiolin leveres i alle størrelser. Dette er fullstørrelse eller voksenstørrelse. Som i så å si alle instrumenter er lokket i gran, og bunn, sarger og hals er av lønn. I instrumenter av denne prisklasse så er trematerialene av kinesisk opprinnelse. Gripebrettet er i Ibenholt, svært viktig for å få tilstrekkelig svitestyrke. Hakebrett og stemmeskruer er i jujube. Som dere ser så har strengeholderen fire innebygde finstemmere, slik at det skal være lett å stemme fiolinen selv for små barnefingre. Vi går over og justerer hvert enkelt instrument, og justerer og kontrollerer stemmeskruer, gripebrett, lydpinne og stol, og setter på gode europeiske strenger, i dette tilfellet Tomastic Spirit. Fiolinen leveres med et standard formetui med god temperaturisolering og innebygde ryggsekkseler, og med en trebue. Etter vårt syn så holder ikke trebuen mål helt i forhold til kvaliteten på selve instrumentet, så vi tilbyr som oppgradering en karbonfiberbue, også den fra Xielan, og det er den som vi bruker her. Fiolinen høres sånn ut.